håper at de fleste har fått seg en liten matbit. Så går vi i gang med siste del av arrangementet. Vi har fått besøk av Thomas, som også har takst i Stabæk. Så det er mulig at det er noe som er gjenkjennbart. Men Thomas har da valgt å flytte over Kjærgaard. Og gå litt i dybda i fotballvitenskap i Liverpool. Jeg skal fortelle litt om det. Og litt om hvordan han ser på individuell ferdighetsutvikling. Thomas er jo en ambisiøs liten herremann. Ikke liten, men ung herremann. Så han var veldig opptatt av at de også filmet foredraget. Og det bevitner litt om fokuset i forhold til det å stadig forbedre seg. Med det så håper vi at du blir fornøyd med klippet, og at du ikke blir for hard mot deg selv. Velkommen i alle fall. Jeg må begynne med å takke genuint for invitasjonen til å komme hit og presentere. Jeg synes det er fantastisk at vi har samlet såpass mange en hel dag for å diskutere hvordan vi sammen kan skape bedre fremtidige norske toppspillere med utgangspunkt i analyse. Det synes jeg er helt fantastisk. Og så må jeg også si, det er på høy tid at det er noen, i dette tilfellet fotballpro, som tar ansvar for at dette blir løftet opp. Vi skal ikke lenger enn til Danmark, før man har kommet så langt at forbundet faktisk gir toppklubbene penger for å investere i godt videoutstyr, slik at det er enkelt, og de får gode bilder når de skal gjøre analyse. De har kommet langt der, og vi må virkelig komme i gang her i Norge også med å finne ut av hvordan vi kan bruke video riktig. I seg selv så er det ikke nødvendigvis en suksessfaktor å bruke video i hverdagen, men hvis det brukes riktig, som jeg kommer mer detaljert inn på, så kan det virkelig være gunstig. Da jeg startet som trener, 16 år gammel, så visste jeg ikke så veldig mye om hva det egentlig var. Jeg hadde vært spiller, og det var noe ganske nytt. Men allerede da jeg startet, så var det én ting som jeg hadde bestemt meg for. Da jeg satt og planla min første treningsøkt for Øvre og Hosle, så var det én ting jeg visste, og det var at jeg vil være en trener som er god til å gi individuelle tilbakemeldinger. Som spiller selv, så opplevde jeg at tilbakemeldingene jeg fikk var veldig generelle, ofte, og det var veldig tilfeldig, opplevdes det i hvert fall sånn, når de kom og hvor ofte de kom. Og du kunne gjerne svinge med hvor godt du presterte. Så presterte du godt, så var du inne i varmen og fikk masse oppbacking. Presterte du dårlig, så var det andre som kom foran i køen. Så jeg visste at når jeg er trener, så skal jeg virkelig sørge for at de spillerne jeg trener, de har til enhver tid et klart bilde i sitt hode på hva de skal jobbe med på egen trening og på lagstreninger for å kunne bli best mulig hver eneste dag. Og i forlengelsen av den tidlige interessen og lidenskapen for det elementet, så vokser egentlig videoanalyse seg fram som en helt naturlig greie. Jeg fant tidlig ut at video var en god måte å gi konkrete tilbakemeldinger på, og mange andre fordeler som jeg kommer mer inn på etter hvert. Og så er det viktig for meg innledningsvis å presisere at jeg prater i dag med utgangspunkt i 13-19-åringer. Det er der jeg har mest erfaring selv. Jeg har også vært litt inne på første lag, og også yngre, men utgangspunktet mitt kommer fra 13-19-årsalderen, og med et toppspillerutviklingsutgangspunkt. Så det vil være, det er trenere her med forskjellige bakgrunner, og det vil være ulikheter, men jeg håper at det jeg sier også kan overføres til dere som faller litt utenfor akkurat den gruppen. Før jeg går videre, så vil jeg veldig gjerne at dere stikker hodene sammen to og to. Nå har det vært veldig lite aktivitet hos dere hos de foregående foredragsholderne. Jeg håper vi kan få litt mer av det nå. Gå sammen og diskutere dere før jeg begynner å prate mer om det. Hvordan mener dere video kan brukes i hverdagen til å skape læring for spillerne? To minutter,
prat med sidemannen, og så går vi videre. Virkelig godt å høre at det var mye prat, og du hørte på det lille jeg fikk med meg plukket opp, at det var mye, mye fornuftig. Jeg vil presisere nå at ta gjerne spørsmål underveis. Det blir også mulighet til, til slutt, men ta gjerne og fyr løs med spørsmål underveis. Det noen som umiddelbart har lyst til å si noe om hva man pratet om? Det noen som tør å... Hva ble diskutert hos deg, Anders, hvis jeg får utføre deg? Det får du lov til. Det ligner litt på det Stahlberg snakket om, egentlig. Ja. Det går på film, kampene som ble spilt. Ja. Gjør lagdelsanalyser, lagsanalyser og spilleranalyser, gjerne knyttet mot utviklingsmål. Ja. Sånn som litt med motstanderanalyser da, inn mot kamp. Det kan være noe som ligger der. Mye lenger inn i rappet vi egentlig ikke kommer. Nei, men det fint. Mye av det du drar opp skal jeg adressere etterhvert. Jeg vil først bare presentere min sånn overordnede filosofi og tilnærming, nemlig at videoanalyse kan øke antallet spillerfaringer og kvaliteten på erfaringene spillerne gjør seg ute på banen. Det jo ganske generelt, så jeg kommer mer i det konkrete i verks etterhvert, men det liksom en utgangspunkt til mitt. Vi alle her enige om at den viktigste øvingen fremtidens norske toppspillere gjør, det handler om å være ute på løkka og øve og trene masse. Egentrening og på lagtrening. Det skal det aldri være tvil om. Det fokuset må vi ikke miste. Men fotball en fysisk krevende idrett, og skal man øve med kvalitet, så innebærer det veldig gjerne, ikke alltid, men ofte at du bør ha med motspillere, og det blir fort intens. En mot en, som god trening, intens 2 mot 2, 3 mot 3. Det vi vil at spillerne våre gjør mye i tidlig alder på egen trening, det intenst krevende. Fordelen med videoanalyse at du kan trene jæklig hardt kognitivt, uten at du trenger å ha så veldig fysisk belastning. Så det et viktig argument for å bruke det, for å bruke det godt. Det andre at selv om det ikke finnes noen forskning til å underbygge det enda, så har jeg veldig troa på det som Øystein litt inne på, at man kan ta med seg det man ser fra videoen, de erfaringer man gjør seg ved å se video, se spillet, lære om spillet, inn på treningsfeltet, både egentrening og organisert trening, og få enda bedre kvalitet i treningen, og ikke minst ha et bedre forhold til hva man skal trene på. Kommer også tilbake til det. Nå studerer jeg fotballvitenskap, så jeg nødt til å ta med litt forskning også. Jeg har gjort en veldig interessant studie fra 1995 faktisk, så den ganske gammel, men veldig aktuell og veldig spennende. De spurte tre landslagstrenere fra tre ulike lagsidretter om å nominere sine 4-5 beste utøvere på valg- og spilleforståelse, eller decision making på engelsk. Og så kom disse trenere fram med sine fem kandidater hver, og da hadde de 15 utøvere som forskeren spurte, hvilken aktivitet har hatt størst betydning for din utvikling av spilleforståelse opp igjennom karrieren? Dette var da toppidretts, altså eliteutøvere på, i godt voksen alder, noen av 20 årene.
Dette er rekkefølgen. Dette er en rekkefølge som er satt opp I tilfeldig. Denne rekkefølgen en tilfeldig rekkefølge. Og jeg vil utfordre dere først på hva tror dere utøverne svarte. Så lag, gå gjerne sammen 2 og 2, 3 og 3. Lag deres egen rangering utifra disse aktivitetene. Og arrangerte de som nummer 1, 2, 3 og 4. Kjør. Forslag I hodet vårt. Det viktigste bare at dere har laget dere en hypotese. Her fasiten. Competition nummer 1, video training nummer 2, organized training nummer 3 og watching games on television nummer 4. Det interessant å bemerke seg at de opplevde videotrening som mer viktig I sin utvikling av spillerforståelse enn organisert trening, og at konkurranse øverst. Og så skal man ikke legge for mye I det. Altså, det betyr ikke at videotrening viktigere enn organisert trening, og at vi slutter å trene, at vi går inn I videomøtet I stedet. Men det veldig interessant fra det perspektivet at utøvere som har utviklet stor, god spillerforståelse på et internasjonalt toppnivå, har opplevd videoanalyse som veldig nyttig. Vi vet ikke fra objektivt ståsted om det har vært viktig, men vi opplever det som det. Og så det igjen viktig å merke seg at studien fra 1995. Så jeg skal vise litt etterpå om dette med verktøy og hva vi gjør I Liverpool, hvor jeg en del av, og den type ting. Altså, jeg tviler på at jeg hadde sånn superavansert teknologi tilbake på 90-tallet som dette her gjelder. De hadde sannsynligvis bare en VHS eller noe sånn enkelt som de satt inn og så på. Så vi har nå enda bedre muligheter til å få spillerne til å få mye ut av det. Så I presentasjonen nå så skal jeg gå gjennom disse fire hovedpunktene. Jeg skal snakke om hvordan video kan være et godt evalueringsverktøy for spillerne, drevet av spillerne. Om hvordan man kan bruke video til å bevisstgjøre og utvikle identitet og spisskompetanse, som har vært veldig aktuelt gjennom tidligere presentasjoner allerede. Hvordan man kan bruke video til å motivere til mer og bedre egentrening. Og til slutt litt om min filosofi I forhold til hvordan man kan bruke, eller min filosofi I forhold til dette med balansegangen, positiv og negativ feedback gjennom video. Først og fremst I mitt hode så video et verktøy for spillerne. Veldig ofte så tror jeg vi forbinder video med at en trener etter en kamp setter seg ned, ser igjennom kampen, velger ut klipp som man viser I garderoben dagen etter. Det tror jeg et bilde mange vil ha I hodet sitt når de hører videoanalyse. Og jeg ønsker å skifte fokuset litt. Nå har Øystein vist noen gode eksempler på hvordan man kan engasjere spillerne I det, som jeg skal dra litt videre. Men det handler om å finne måter å engasjere spillerne. Det de som skal trene. Det et treningsverktøy for spillerne. Og det krever litt arbeid, men en erkjennelse fra oss trenere om at vi fasilitator for læring gjennom video. Det ikke vi som skal gjøre alt sammen selv. Det mange fordeler ved at spillerne får anledning til å sitte og se seg selv etter en kamp. Vi kan bare se for oss. Jeg regner med at de fleste har spilt fotball selv. Det medspillere, det motspillere, det foreldre, det trenere, det resultat, det press. Det veldig mye som skjer, og rett etter en kamp kan det være veldig vanskelig å vite eller ha et riktig bilde av sin egen prestasjon. Det tror jeg veldig mange uavhengig av nivå, vil kjenne seg litt igjen I. Nå var jeg I FC Midtjylland I 4 uker på et arbeidsopphold I sommer, og det var med både A-lag og U23-lag der det viktigste de brukte det til. Spillerne bruker det til å vite. Få et riktigere bilde av seg selv I forhold til hvordan jeg presterte. Og så merker jeg det kanskje allerede nå. Jeg veldig opptatt
opptatt av, jeg veldig engasjert I og veldig lidenskapelig I forhold til video og hvordan man kan bruke det som trener. Men man skal også huske på, og jeg skal minne meg selv på, at det ikke alle som som meg. Det skal være rom for å være forskjellig. Jeg kan bruke et konkret eksempel. Hvis du trener et 13-årslag, så vil det være veldig stor variasjon I hvor gøy spillerne synes det og hvor mye de føler du får ut av det. Man skal ikke gå I den fella at video blir en sånn kilde til sedsomhet og I mangel på et bedre ord, alvorlighet. Som gjør at gleden med å bare spille fotball, kula, en mot en, tra noen oversiktsfilter, at den forsvinner, det skal man passe seg på. Så man må identifisere hvem I gruppa det som har mest utbytte og som synes det morsomst. Men de fleste, til min erfaring, synes det gøy og nyttig, litt reft den studien jeg viser til. Og et privilegium. De synes det fint å kunne sitte og se seg selv. Jeg kommer litt mer tilbake til det. Dette har vært dratt opp litt allerede, men hvis vi skal tilrettelegge for de som synes de får mye ut av det, av bruk av video, så må vi ha gode rutiner, helt banalt, helt praktisk. Vi må ha gode rutiner for hvordan vi gjør det. Jeg tror det en stor barriere, og en stor grunn til at det I dag I veldig mange klubber et treneverktøy. Vi har mange barrierer, og vi har ikke brukt nok tid for å få gode prosesser, gode rutiner på deling av video. Her har vi en stor fordel I Liverpool og I engelske akademier ved at vi ikke har noe problem med å betale de tusenlappene ekstra det koster for et program som dette som heter for eksempel Huddle, hvor man kan laste opp analysen sin rett inn I dette programmet, og spillerne kan deretter gå inn, bruke navn og passord, logge seg på nettet og få spillelister med klipp. De kan velge om de vil se cornere, om de vil se sine egne situasjoner, laget, altså alle klippene for alle sammen, de kan velge akkurat hva de vil se, de kan sitte der og tegne situasjonen opp for seg selv, de kan skrive og chatte, og det ikke måte på hva de kan gjøre, som en stor fordel de har der. Men litt det jeg sagt om I stad også, det på ingen måte en stor begrensende faktor for oss som sitter her, dette med ressursstyring. Veldig mange bruker Interplay, som Øystein allerede har vist, et godt verktøy, I forhold til at hvis man, jeg vet jo også, jeg kjenner jo litt det som har foregått I Stabæk, det har ikke vært noe som dette de jobber med server og deler med spillere og sånn, det kom ikke av seg selv. Det var ikke noe som ble servert på Sølvfalt, men det noe som de har vært bevisste på, og som de har sørget for å få på plass sammen med Jan, sånn at det funker godt. I Danmark og FC Midtjylland så brukte de Sideline Sports, XPS, som på samme måte som Interplay, liksom danskenes Interplay, og det fungerer godt til det samme. De også hadde effektive prosesser I Midtjylland på dette med deling av video, og de fikk det veldig kjapt og veldig enkelt. Det var ikke noen energilekkasjer I den prosessen. I Liverpool så bruker jeg Sportscode, som det de bruker mest av I England. Igjen, veldig, veldig brukervennlig forhold til dette. Og sånn et konkret eksempel på hvordan man kan gjøre det. Dette sånn mobilskjermen min kan se ut under en kamp. Det ikke akkurat det variabelsettet vi bruker I Liverpool, men det kunne vært det. Bare satt opp laget i en 4-3-3-formasjon med spillerne som spiller, og tre lagsvariabler på mål, dødballer og sjanser. Helt enkelt. Men hvis du enten gjør det selv, eller får noen for en assistenttrener, eller du kan være en forelder for den saks skyld, som du bare får til å trykke på disse knappene underveis, og spillerne involvert, og disse situasjonene, så har du gjort grovanalysen innen kampen ferdig. Du kan sende disse kodene til deg selv på mail, du kobler det sammen med videofilen, og så kan du bare sende det ut til spillerne. Da kan du bruke gratisprogram som WeShare, eller Dropbox, eller FileMail. Det ikke noe penger, det ikke noen forutsetning for det. Og så kan spillerne få det bare noen timer etter kampen. Så det en effektiv måte å gjøre det på. Krever ikke for mye arbeid, krever mest bevisstgjøring blant dere trenere, at dere tar ansvar for at dette har vi på plass I vår klubb. La oss ta det et steg videre. Nå, la oss si at vi har fått disse gode rutinene på plass, og spilleren sitter der nå med PC-en foran seg, med sine situasjoner oppe, eventuelt hele kampen, hvis man må ta til takke med det.
Da mener jeg at det ekstremt viktig at de har konkrete oppgaver å forholde seg til når de ser videoen. Hvis de bare får oppgave å se kampen og si hva de selv syns, så det veldig fort gjort at det blir kjedelig, at det blir generelt, at de ikke får så mye ut av det. I den sammenhengen har jeg lyst til å dra opp dette med målbare utviklingsmål. Når du har spillersamtaler med spillerne dine, prøv å sørge for at noen av dem er tellbare. I stedet for å gi den sentrale midtbanespilleren din utviklingsmål som er valg offensivt, går det an å finne noen målbare ting i forhold til det. For eksempel, Gustav, du skal ha som mål at du har 20 vellykkede passninger gjennom ledd hver kamp. Jeg bare kaster ut et tall. Finn, det ikke det viktigste, men prøv å gjøre det målbart da. Hvis du har en høyrekant som 13 år gammel, og du mener han skal bli en god dribler, god 1-mot-1, gi han et utviklingsmål at du skal ha 20 eller 10 driblingsforsøk på motstanderens halvdel hver kamp. Sett dem noen sånne klare, målbare mål som de har et eierforhold til og kan bruke når de ser kampene på nytt. Det betyr at du kan si til denne spilleren at gå gjennom kampen, gå gjennom dine situasjoner og tell antall ganger du gjør det og det og det. Og hva kjennetegner de situasjonene hvor du klarer å spille ballen gjennom ledd? Hva kjennetegner de situasjonene hvor du tør å gå på den utfordringen en mot en offensivt? Hva kjennetegner deg sånn, fra et psykologisk perspektiv? Og hva kjennetegner situasjonene? Hvordan kan du gjenskape de oftere? Hvis du klarer å få til en link mellom de to når spillerne sitter her og jobber, så har man tatt et langt steg videre. Da skal man passe på at ikke tallene blir hovedfokus. Passe på at det prosessen som viktig, og du bryr deg faktisk om hva de ser. Derfor jeg opptatt av at man skal invitere ofte, så ofte som mulig, til videosamtaler. Jeg kommer litt tilbake til dette med hvor ofte og den type ting. Det er noe man må, det kan man diskutere i lang tid. Jeg kommer tilbake til det. Men inviter til en samtale hvor du sier, ta og kikke gjennom disse situasjonene, oppnår du, altså tell i forhold til utviklingsmålene, om du klarer det du ønsker. Og så tar vi en prat etterpå. Hva tenker du? Fikk du til det du ønsket? Hva tenker du om situasjonene? Hva var suksessfaktorene dine? Vis dem at du bryr deg om deres tanker om fotball, og lær dem å tenke og se spillet på egen hånd. Så kan man gjerne da avslutte disse videosamtalene med å se litt tilbake i tid. Hva gjorde du forrige uke, de to ukene fram mot kampen, for å sørge for at du tok de stegene vi har snakket om tidligere, og hva skal du eventuelt justere på de neste ukene? Får man til å sette disse fire faktorene i et system som en naturlig del av hverdagen, hvor spillerne er aktivt engasjert, og hvor dette flyter, så tror jeg man har kommet langt på riktig vei. Til slutt på denne sliden har jeg bare lyst til å løfte fram et annet veldig viktig perspektiv når det gjelder bruk av videoanalyse. Og det handler om det med relasjon spiller-trener. Det tror jeg alle her er enige er viktig. Men man har kanskje ikke tenkt så mye gjennom hvor fantastisk arena det her er. Spiller, trener og video. Hvor fantastisk arena det er for å være med å bygge denne relasjonen. For det første så viser det, når du setter deg ned med en sånn spiller, så viser du spilleren. Du sier det ikke, men du viser spilleren at du er villig til å investere tid i han. Du bryr deg om han som enkeltmenneske, og at han skal nå sine mål. Det er noe spillere setter stor pris på. Hvis du trener en 13-14-åring, så kommer han ikke til å si, å Thomas, tusen takk for at du gjorde det, det betyr veldig mye for meg. Det er ikke sånn de formulerer det, ikke verbalt. Men tro meg når jeg sier at når de blir litt eldre, så merker de hvor mye det hadde betydd for deres utvikling. Mathias Rabeck, som sitter her sammen med Mats Hansen på U15-laget til Midtjylland, var helt rå på det. Han hadde ganske ofte korte videosamtaler med spillerne, hvor de gikk gjennom ting, og spillerne var villige til å løpe gjennom ild for han, altså.
det var virkelig, virkelig kult å se. Jeg var med i på kampen mot både Dortmund og Hannover og en del spennende lag. Og vi var råere enn Dortmund på innsats. Du kan snakke om fotball og videoanalyse og om kompliserte ting, men jeg vil påstå at det en link mellom måten han jobbet med spillerne som mennesker på i hverdagen, og det han fikk igjen når de skulle ut og møte internasjonal matching. Sånn at i hvert fall ikke innsatsen var det som gjorde at de ikke vant kampen eller fikk ut sitt maksimale. Og så sitter man kanskje og tenker, ok, dette her var jo fine tanker og fine betraktninger, men fader, jeg har ikke tid til å gjøre det som kreves. Kanskje ikke. Det må man finne ut av selv, om man synes det verdt å bruke tida på det. Men jeg har bare tegnet opp ett scenario på hvordan man kan tenke for å få det til å gå opp i hverdagen. La oss si at man har to trenere på et lag med 18 spillere, som jeg vil si er ganske normalt. Og så blir man enig med innad i trenerteamet, og man deler troppen i to. Så du har ansatt for disse 9 spillerne, og den andre treneren for de andre 9 spillerne. Og så la oss si da, at man bestemmer seg for at man ønsker å ha en kort videosamtale på 15 minutter etter annenhver kamp. Da betyr det at du som trener må legge inn ca. 60-75 minutter ekstra arbeid per uke. Det da forutsatt at spillerne selv er aktive i å velge ut klipp, som Øystein viste veldig fint hvordan man kan gjøre det med Interplay. Sånn at spillerne selv tar med seg klipp inn til samtalene, og du selv ikke trenger å bruke masse tid på det. Du må gjerne ha med noen, men det skal ikke være en veldig sånn tidstid. Det bare ett eksempel på hvordan man kan tenke. Det ikke sikkert det der noen god fasit eller sånn, men jeg helt overbevist, og fra min egen erfaring, i norske klubber, så er det fullt mulig å gjennomføre en modell som passer seg i hverdagen. Og så kommer det noen spørsmål da. Hvor ofte er annenhver kamp riktig? Jeg vet ikke. Det jeg vet er at vi må slutte å ha to lange spillersamtaler på en tre kvarter time i løpet av året, og tro at det måten å gjøre det på. Det jeg veldig sterk motstander av. Vi må kutte ut med det, og bruke hele tida jevnt og trutt på å se hver enkelt. For hvem? Jeg har vært litt inne på det. Det vil være forskjellig innad i en spillergruppe. Hvem som synes det gøy, og hvem som tar del i det, og den type ting. Så bare sørg for at man ikke bruker energi på de som har lyst, og på de som føler de får mye igjen for det. Og så vet jeg at i Manchester City for eksempel, er de veldig store på dette med gruppearbeid. Det er Vincent Kompany som satte i gang faktisk den prosessen med at de jevnlige på førstelaget der har grupper med for eksempel en backfirer, og man setter seg ned etter en kamp og diskuterer innad i gruppa. Hva fungerte godt, hva fungerte ikke godt, hvordan skal man endre det. Det mener jeg er en fin måte å gjøre det på for alle aldre. Få dem til å gi, altså hvis man tenker på den sosiale utviklingen av spillerne også, hvis du etter en kamp gir spillerne ansvar om å finne en tid det passer, organisering, gruppe, finn en tid hvor det passer for alle 4, oppi lekser og alt dette her, setter det ned og prat om hva fungerte godt som en gruppe, som et ledd, hva fungerte ikke, og hvordan skal dere hjelpe hverandre til å gjøre det bedre neste gang. Det noen viktige spørsmål å stille seg. Ok, vi skifter tema. Vi skal snakke om video, identitet og spisskompetanse. Og jeg glad for at det har blitt løftet fram allerede, mye av det. Vi skal dra det litt videre. Før jeg kjører på, vil jeg gjerne at dere igjen stikker hodene sammen og diskuterer på hvilken måte henger identitet og spisskompetanse sammen, og hvor i all verden kommer video inn i bildet. Kjør. Thank you.
Her merket jeg litt større spredning i hvor mye som ble sagt. Kanskje kan jeg tolke det som at noen syntes det var vanskelig å se hvor jeg ville hen, mens andre var i full gang. Jeg lar den henge litt. Jeg lover å adressere det konkret i en litt senere slide, men før jeg går konkret inn på det, så vil jeg vise en video. Det sikkert noen som har sett den før. Veldig viktig at jeg ikke sier antallet passninger, og følger godt med på de hvite. Search by Daniel Simons and Christopher Chabrie and is copyrighted. It is available for use in talks, training, and teaching on DVDs from FizzCon Productions. Vær ærlig nå. Vær helt ærlig. Var det noen som rekker på noen av dere som så gorillaen da? Det var de fleste. Det var ikke alle. 50%? 50% av de som ser denne videoen første gang, og ikke har peiling på hva som skjer eller hvilken setting den vises i, de ser ikke gorillaen. 50%, og det har jeg gjort med tusenvis av mennesker. Den har gått viral, som man sier. Det et veldig godt eksempel på, en god illustrasjon på, begrepet selektiv oppmerksomhet. Og det et viktig begrep å ha med seg i det vi snakker om nå. På samme måte som i videoen, så blir man som spiller i en fotballkamp utsatt for en mengde informasjon, en stor mengde informasjon, og det noe av den informasjonen som spillerne blir nødt til å prioritere foran den andre. Det et tidspress der ute som gjør at du har ikke tid til å ta til deg alt. Du må gjøre noen vurderinger av, ok, den informasjonen viktig, den velger jeg bort. Man gjør det kanskje ikke så bevisst, noe av det foregår ubevisst, men det foregår. Så jeg kommer litt tilbake til akkurat det. Når det gjelder spilleforståelse, så er det jo, tror jeg alle her er enige om at det svært vanskelig, hvis du skal se på det fra et sånt empirisk forskningsståsted, å måle spilleforståelse objektivt, og sette tall på det. Det vanskelig. Men man vet en del om hva som kjennetegner eksperter i måten de innhenter informasjon og tar valg på. Og her har man et sitat som oppsummerer det. Experts have acquired extensive knowledge that affects what they notice, how they organize, represent and interpret information in their environment. Altså, eksperter har opparbeidet seg stor kunnskap, og de har gode måter å organisere, representere og tolke denne informasjonen fra deres miljø. Det vet vi veldig godt er et viktig kjennetegn blant eksperter. Og så vet man også ganske mye om denne delen av hjernen vår som heter prefrontal cortex, som sitter foran her på hodene våre, som i all hovedsak ansvarlig for prosesseringen av visuell informasjon, annen informasjon også, men vi fokuserer på visuell informasjon, og omgjør det til valg, til handlinger. Det hjernens, kall det handlingssenter for enkelhets skyld. Vi vet også ganske mye om hvordan den delen av hjernen vår fungerer i praksis, og for å illustrere det vil jeg bruke et eksempel. La oss si at du i denne folksomme stasjonen i New York, på så kort tid som mulig, skal finne en du er glad i.
fordi dere må forte dere av gårde. Du skal finne din kone, din mann, du skal, eller din sønn eller datter inni denne folkemengden og komme dere av gårde, for det er i ferd med å skje noe dere ikke vil være med på her. Se for dere bare hvordan dere ville takle den informasjonen, eller takle den situasjonen. Hvordan du vet hvordan den personen du leter etter ser ut, det har du en ganske klar modell av i hodet ditt. Og hvis det er en mann, så vil du ikke bruke mange millisekunder på å se bort fra alle som er damer i, på denne stasjonen. Du vil bare fokusere på menn, og etter hvert kanskje du vet hva de har på seg av klær. Du vil bruke all mulig informasjon som du har til å bare filtrere helt rått, ta personen og komme deg ut. Og i forhold til video da, så handler det jo om å hjelpe spillerne å skape gode modeller ute på banen i en pressesituasjon, i en kamp, hva de skal se etter, hva som er viktig. Og så kommer du til det pedagogiske spørsmålet, hvor mye skal du fortelle dem? Hvis du har en midtstopper som skal øve seg på å falle av, eller stå oppi når motstanderen har ballen, forteller du han, se på kroppsstillingen hans, se på øynene, se på hvor midtstopperen med ballen ser, eller lar han finne ut av det selv. Altså, dette her er jo ting som man må finne ut som trener, men der har videoanalyse helt klart en viktig rolle, da. Jeg skal ikke dra dette veldig mye lenger, for jeg tror ikke det går an å komme så veldig mye mer detaljert, men å ikke henge dere for mye opp i detaljene her, men det er gjort studier som viser forskjell i hjerneaktivitet på eksperter, eller på profesjonelle, semiprofesjonelle og amatørspillere i fotball. Det er en fotballspesifikk studie. Disse røde områdene her, de røde feltene, det er hjerneaktivitet hos de profesjonelle, de med mest erfaring. De grønne, nei, unnskyld, de gule for semiprofesjonelle. Unnskyld, grønne for semiprofesjonelle og gule for amatører. Det dere skal bare legge merke til, er at de røde områdene er mye mer utpreget, mye større enn de grønne og gule, som er mer spredt og mindre størrelse de fleste steder. Så det er bare en kul illustrasjon og en spennende studie som er ganske ny, som viser at man kan faktisk se forskjeller i hjerneaktivitet på eksperter og ikke-eksperter. Det er mer målrettet, mer konsentrert informasjon som de bearbeider hos ekspertene. Nå skal jeg hoppe fra noe veldig teoretisk til noe veldig praktisk og vise et videoklipp for å illustrere dette videre. De fleste kjenner til Martin Samuelsen, som har ballen her, og kjenner litt til hva slags type spiller han er. I denne situasjonen så har han ballen feilvendt med press i rygg og to motspillere i tillegg rundt seg her sånn. Og han er samtidig tre støttealternativer. Hvor gode de alternativene er, vet jeg ikke, men i hvert fall naturlig for mange spillere å først se etter en av disse. Når Martin velger dette, når han velger dette, så synes jeg det er en god illustrasjon på hans identitet som fotballspiller. Jeg er en dribler som skaper ubalanse hos motstanderen. Poenget mitt her er at en spiller med den identiteten vil se etter informasjon litt andre steder og ha et annet hierarki i sitt hode utifra hvor han ser etter informasjon først, kontra en spiller med en annen identitet. Og så er det jo da litt inne på det vi har sagt om før. Det er ikke noe galt i å velge noe annet eller å ha en annen spisskompetanseidentitet, men det er utrolig viktig at vi hjelper spillerne å identifisere og utvikle hvem de er som typer. Men også kommer tilbake til. Dette er noe som det er mye fokus på i Liverpool. Ikke så overraskende. I 8-12 års alderen så handler det mest om teknisk trening. Mye 1 mot 1, 2 mot 2, 2 mot 1. Å bygge et teknisk fundament. I den andre enden av skalaen, hvis vi ser her først, så handler det mer om å finjustere og gi spillerne en god
kamparena inn mot førstehagsfotball og vende dem til det, det klima de vil møte hos Jørgen Klopp og, og gjengen der oppe. Mens i den fasen imellom her, som den jeg skal fokusere på, så de veldig opptatt av dette. Identifisere og utvikle spillernes identitet, som jeg allerede har vært inne på. Men hvordan gjør de det konkret? I en videosamtale, eller unnskyld, i en spillersamtale som man har hos Liverpool, så tar den egentlig utgangspunkt i disse to tingene. Først, hvis vi ser her, så har de en modell som de bruker i England, den fire hjørner-modellen, om teknisk, taktisk trening, psykologisk, fysisk og sosialt. Spillerne får en litt annen variant enn denne veldig enkle utgaven selvfølgelig, med 4-5 under ferdigheter for hvert av de fire hjørnene, som de skal score seg selv på før samtalen, fra 1-10. De får også i oppgave å score sin rollemodell på akkurat det samme. Så hvis du har Neymar som din rollemodell, så kommer du til spillersamtalen hvor du har fylt ut din egen profil og Neymar-profil. Hvordan tror du Neymar ville scoret på disse tingene? Og så bruker man det som utgangspunkt for samtalen, ved å si, ok, hvilke av de tingene som Neymar er god på, er det viktigst at du i din rolle blir god på også, og blir rå på det, for å slå gjennom og spille i Premier League. Hvilke ting er viktigst at du jobber med? Og så avslutter man samtalen med å snakke om hvilke konkrete ting som han skal gjøre de neste 6 ukene, for å ta et lite steg mot, mot den spisskompetansen som man har identifisert. Det er en måte man, man gjør det der. Ja. Får du noen sånn føring i forhold til hvilken av forbilder den de skal velge, liksom? La oss si at du er midtstopper, da, så liker du Neymar veldig godt, for eksempel. Da vil man sannsynligvis bli rådet til å ta en annen. Det finner man ut av sammen. Okay. Det finner man ut av i samspill mellom forskjellige spillere. Ja. Men jeg kan, siden du stiller spørsmålet, kan jeg si at sånn, i barnefotballen, så er det ikke, når de er 18-12 år, så pleier de, i hvert fall fra de er sånn 10 år, og tenke, ok, du er en spiller som er ute på siden, som liker å være mest ute på siden, du er en som liker, være, liker best å være i midten, og du liker å være fremme eller bak. Det er liksom 4 sånne grove inndelinger, og så når du blir da, går over 12-13 års alderen, så går de mer inn på sånn spesifikk type, hvis jeg var tydelig. Og så har jeg bare et annet konkret eksempel i forhold til hvordan man kan jobbe med dette her med spisskompetanseidentitet. Som jeg bare kaller for identitetsmappe. Det går sikkert an å finne mer fancy ord. Men jeg mener at alle spillere burde ha en mappe med videoklipp som er på en måte deres DNA. Hjelp dem i sammen med spillerne å lage sin DNA-mappe, hvor de har klipp av seg selv i sin rolle, hvor de viser hva de står for. Så hvis du er en høyre kant som skal være god til å utfordre og drible en mot en, så ha klipp i mappen som viser at du utfordrer en mot en, kommer forbi med suksess, for så gode innlegg som blir til skåret. Hvis du er en høyrebekk som skal være god en mot en defensivt, vis, ha en mappe med klipp hvor du viser at han, eller hvor han har eksempler på at han stopper motstanderen en mot en, setter i gang gode kontringer som fører til mål for laget sitt, og er tellende. Så kan de bruke den regelmessig, og du som trener kan bruke den regelmessig til å minne deg på hvem er du, og hvor skal du hen. Så i denne mappen må man veldig gjerne ha videoklipp fra beste praksis med sine forbilder også. Da får de en artig måte og en fin måte å minne seg på hvem man er, hva man står for, og hvor man skal hen. Før jeg går videre til neste og siste del, så vil jeg bare dra opp en ting jeg synes er viktig. Og det er at det er forskjell, en viktig forskjell mellom rolle, som man snakker om rolletrening, og identitet. En rolle, det er noe du veldig gjerne får i en lagsetting. Altså du blir tildelt en rolle i laget, utifra selvfølgelig dine egne ferdigheter, men også hva passer inn i kollektivet. Og det er ingen, altså det er riktig, det skal man ha. Men grunnen til at jeg er så opptatt av dette med identitet, er at det er noe som stikker litt dypere, og som ikke endrer seg om du bytter lag, eller bytter klubb, eller skulle flytte til et annet land. Altså hvis du hjelper spillerne å bli trygge på hvem er du som spiller, hva står du for, hvor skal du hen,
så hjelper du dem å vite hva de skal gjøre mest av på egen trening, og du hjelper dem til å vite at når jeg kommer til kamp, så skal jeg tørre å prøve på denne tingen. Hvis jeg misstopper og skal bli helt rå i boksen, så skal jeg tørre å gøtse litt og være helt litt for aggressiv på det innlegget som kommer, og at det går over meg, enn at jeg skal safe. Så ved å jobbe med identitet, så hjelper du spillerne med å vite hva de står for, som nesten jeg har lyst til å si som menneske, men som fotballspiller. Hvem er du? Det tror jeg en viktig ingrediens for at vi skal få type. Du må se hele mennesket og hjelpe han med å finne ut av hva han skal stå for. Til slutt skal jeg snakke litt om min filosofi i forhold til skryt og kjeft og den type ting i en videosammenheng. Først skal dere se et lite klipp. Gave a quiz, 20 questions. Student missed 18. I put a plus 2 on his paper and a big smiley face. He said, Miss Pearson, is this an F? I said, yes. Yeah. He said, then why'd you put a smiley face? I said, because you on the road. You got 2 right, you didn't miss them all. I said, and when we review this, won't you do better? He said, yes, ma'am, I can do better. You see, minus 18 sucks all the life out. Plus 2 said, I ain't all bad. Minus 18 suger livet ut av deg. Plus 2 sier, er kanskje ikke så verst. Og så sitter det trenere her som tenker, fader, altså jeg har ganske mange spillere på det laget mitt hjemme, som trenger faktisk å få høre at du er ikke så god. Du har lyst til å sette deg litt på plass, og du trenger det. Og for all del, selvfølgelig skal man gjøre det. Selvfølgelig skal man snakke om hva som ikke er bra. Selvfølgelig skal man bevisstgjøre dem på tingene de må forbedre. Men det er så lett, det er så lett når du sitter og ser gjennom den videoen og begynner å plukke først på det som ikke er bra. Vi vet at alle som sitter der, hvor lett det er å sitte og se en kamp på TV og tenke, fader, det var ræva. Det var ikke bra. Jeg har så behov for å si, kan vi ikke være så snill og flytte fokuset først til å se etter hva er bra? Og hvis ikke den spilleren du fokuserer på har så mange situasjoner hvor han gjør det godt, prøv å bruke en lagkamerat på laget ditt som er god på det, og få dem til å lære av hverandre, eller bruk beste praksis. Jobb steinhardt for å finne gode bilder på hva som er bra, også fordi. Hva er det vi egentlig snakker om når vi har videogjennomgang, om det er som med laget som et kollektiv, eller med enkeltspilleren? Hva er det vi snakker om, og hva er det vi viser spilleren? Veldig ofte, veldig, veldig, veldig ofte, så ender det med at vi viser en masse klipp av ting som ikke var gjort helt riktig. Og så snakker vi om hva skal du gjøre annerledes, hva skal du gjøre bedre. Det snakker vi om. Som er ok, jeg gjør det selv hele tiden også. Jeg prøver å være bevisst på hvor mye, men vi vet jo alle her at man husker så mye bedre det man ser og det man gjør, enn det man hører. Så hvorfor bruker vi da video som en anledning til å vise dem alt det gjør gærent, og så snakke om hvordan man skal løse det? Kan vi være mer løsningsorienterte når vi setter oss ned med lag og spillere, og vise dem gode bilder av hva som er viktig? Dette er ikke noe rocket science, og jeg tror ikke jeg har funnet å krytte på nytt eller noe av det der. Men jeg har så lyst til å skape litt mer bevissthet rundt hvor vi starter den, da. Og hva er vårt utgangspunkt. Så helt til slutt så vil jeg si at hver gang jeg får en spiller inn til meg, eller et lag inn til meg som jeg skal ha en videogjennomgang med, for så vidt en treningsøkt også, så håper jeg inderlig at de går ut av det rommet med mer energi enn de kom inn med. Jeg har så lyst til at de skal assosiere de gangene hvor det står videosamtale på planen, så skal de assosiere det med noe som gir dem energi, og når de føler de får mye igjen for.
Når jeg sier gi energi, så handler ikke det om å skryte av dem og klappe på ryggen hele tiden. Men jeg veldig glad i et begrep som jeg lærte i Danmark, som de bruker den her, som heter optimal frustrasjon. Det synes jeg et kult begrep. Optimal frustrasjon. Man vet fra hjerneforskning og den type ting, at man lærer best under litt stress. Så man må prøve, man ønsker å stresse dem til en viss grad, frustrere dem. Men det må være riktig mengde. Så skape optimal frustrasjon. Da tror man både gir spillere energi, for de får problemer de må løse. Men man gir dem på en måte som får dem til å gå ut og legge ned en ekstra egen treningsøkta. Og gjøre ekstra mye av det for å bli helt rå i sin rolle. Er det noen spørsmål til slutt? Så må dere gjerne fyre løs. Hvis ikke så er jeg her utover kvelden og kan ta tak i meg hvis det skulle være noe mer. Takk for oppmerksomheten. Litt avslutningsvis, Thomas, vi har jo en annen Martin Ødegård, som kommer ned til Spania og opplever suksesser igjen med identiteten som en utfordrer i riktig vent mot motstandernes mål. Dribler ferdigheter uten rang og kommer ned dit og begynner å jobbe med defensiv støttepassning og tversoverpassning. Hva tror du om den, Martin? Hva tror jeg om Martin Ødegård? Jeg skal nok svare litt kjedelig. Jeg skal nok svare, altså jeg svarer det jeg mener. Og det jeg mener er at vi skal være tålmodige med han. Han er fortsatt, er det 17 år han er. Og det han har merket, helt sikkert, er at når han kommer dit, så for det første så får han veldig klare retningslinjer på hva han skal gjøre. Det er nok veldig tydelige oppgaver han får. Han får nok ingen fri rolle. Samtidig som han merker, ikke minst tror jeg fra lagkameratene hans, at det vil være et hierarki, og at det vil måle han på hva han, hans sluttprodukt. Så jeg tenker at han må sørge for, at han i hverdagen sørger for å bruke tid på å terpe på de tekniske tingene, som gjør at han gjør det så, at han kan det så godt, at når han tar det med seg inn i kampen, så får han positiv feedback fra trenere og spillere rundt, fordi han, det fører til mål og assist. Så der hvor vi i Norge kan være imponert over at han drar av noen spillere og spiller en passning videre, så må det føre til målpoeng, til assist og mål. Det tror jeg er nøkkelig. Tusen hjertelig takk. Du skal få gode tilbakemeldinger på det du leverte i dag. Og du får studere videoen når du får klippet. Men det var veldig bra levert og veldig interessant. Tusen hjertelig takk.